sum av krefter. Så her, ofte må vi legge sammen krefter, for det er flere krefter som virker. For eksempel gravitasjonskraft og normalkraft og sånn, så vi legger det sammen, eller trekker det fra hverandre, eller, ja. Og da er det slik at vektor, kreft er jo vektorstørrelse. Så vi kan jo skrive kraften F er jo en vektor, så vi kan sette en sånn pil på den. Hvis da oss har en boks her, så er jo det en vektorstørrelse. Egentlig. N kan du ha som en vektorstørrelse, og sånn. Så bare vise at det er retning, og skal ikke gjøre noe veldig mye mer med vektorer nå for tida, eller nå for tida, før mot slutten av boka. Men det er også vektorstørrelse, det er retning. Og det markeres ofte ved å sette pil på. Men vi bruker ikke det så mye nå i begynnelsen. Men hvis vi skal, vel, ok, så det er et, også er det et eget tegn for summasjon. Summasjon av krefter. Eller egentlig av hva som helst. Og det er, da bruker vi summasjonstegn. Summasjonstegn, og det ser sånn ut. Det er gresk. Det er en gresk sigma. Heter den bokstaven. Det står i tabellen. Tabellen, dere. Der står det en liste over det greske alfabetet, og store og små bokstaver, og hva det heter. Den kan vi lute og kikke litt på. Så det her er summasjonstegn, så da skrives noe sånn som det her. Summasjon av F. Og det betyr at du skal legge sammen alle kreftene på S. Alle kreftene. Da er det en ting som må passe på. En veldig viktig ting. Og det er at alle kreftene som er horisontale, de kan også legge sammen og trekke ifra. Og alle kreftene som er vertikale, de kan også legge sammen og trekke ifra. Men vi kan ikke blande de to. Så i det tilfellet her da, la meg ta det tilfellet her, der har du en G og en N, og så la oss si at du har et snordrag her, S. La meg bare ta vekk vektortegnet akkurat nå. Så du har et snordrag, la meg også si at du har en friksjonskomponent her da. Så du har fire krefter som virker, N, G, S og R. Da har du to stykker som virker i X-retning. For her har du egentlig et koordinatsystem som er sånn X, Y. Så i X-retning virker S og R, og i Y-retning virker N og G. Så hvis jeg da skal legge sammen alle kreftene i X-retning, det kan jeg angi ved å legge en indeks X på. Ofte er det lurt å gjøre det, andre ganger er det underforstått at det er kun en retning som er relevant her. Det vil jeg, i det tilfellet her, så vil det være S minus R. Og da har jeg egentlig valgt positiv retning den veien. Og det viser også koordinatsystemet mitt her, at jeg har valgt positiv retning den veien. Så da summerer jeg kreftene i X-retning, S minus R. Jeg kan tilsvarende også summere kreftene i Y-retning. Og da er det kun de som virker i Y-retning, de som virker rett opp eller ned, jeg ser på. Og hvis jeg da har valgt positiv retning oppover, som koordinatsystemet mitt antyder her, så vil det bli da N minus G. Sånn. Så det er da å summere de kreftene. Hvis jeg hadde hatt enda en kraft her, kanskje jeg hadde en kraft K her, noen som holdt i en snor og drog bakover, så ville det være en kraft i X-retning. Og den er feil vei, så den kommer minus, så jeg vil sette den på her da. Minus K, sånn. Så sånn er det du, når du skal summere kreftet, og det kommer til å gjøre masse av, så må du se X for seg og Y for seg. For du kan ikke si noe sånn som S snordraget her i X-retningen minus N. Det blir fullstendig helt galt. Det må du aldri gjøre. Så X for seg og Y for seg. Og noen ganger når du da har skråkrefter, sånn som vi hadde med den U-en, og det er jo egentlig det jeg ser her. Hvis du hadde en U som gikk sånn, så har vi jo da dekomponert den i en
N og en R. Og det er jo nettopp veldig praktisk, for da er N i Y-retning og R i X-retning. Så da, hvis vi enten har oss U, eller så har oss N og R. Og det er det vi ser i tilfellet her. Her har oss en N og en R. Faktisk så er det egentlig en U her. Skrå, men oss har allerede dekomponert den. Oss har allerede, altså dekomponert betyr det å dele kraften opp i en vertikal komponent og en horisontal komponent. Og når det er gjort, når du ser alle kreftene enten som rent vertikale eller rent horisontale, da er summasjonen ganske rett frem. Eller i alle fall, da tek oss alle x for seg og alle y for seg. Det var det. Det er en annen ting, og det er de fortegnene her. At oss får en minus her. Det er et valg oss gjør. La meg ta det eksempelet her. Eksempel 2-2. Så eksempel 2-2. Eksempel 2-2. Så vi har den jenta som er oppe på broen. Det er to krefter på jenta, og det er G. Og så er det U oppover. Jeg ville faktisk vanligvis kalt den U-en her for N, fordi den er kun vertikal. Hvis vi så skal finne summen av kreftene på jenta, her er ingen kreft i X-retning. Da sier vi at, vel, og sier summen av kreftene. Nå kunne jeg godt søtte på en Y her, men i den situasjonen her så er det ingen tvil. Det er kun en retning som er relevant. Så da vil jeg umiddelbart skrive U minus G. La oss si hva er U da. U er for eksempel tyngdekraften på jenta er 200 newton. Det betyr at hun veier 20 kilogram. Kraften fra underlaget er også 200 newton. Da. Skal komme tilbake til hva den kraften må være like stor. Det du ser her, som er en liten subtilitet, det er at jeg setter minustegnet utenfor. Så jeg summerer egentlig alle kreftene. Det vil si å legge sammen. Men plutselig trekker jeg ifra. Og det betyr at jeg ser på figuren min, eller figuren min bestemmer om en kraft er positiv eller negativ. Så her har jeg valgt positiv retning oppover. Da er U pluss 200 newton. G egentlig, sant? Hvis jeg har valgt positiv retning oppover, så er G egentlig ikke 200 newton, men den er minus 200 newton. For det er jo en vektor, og den går nedover. Og det kunne oss godt gjort. Men det gir ikke oss i denne boka her. Og ser på figuren, og så ser jeg at G er nedover. Da setter jeg minus her i stedet for. Så U blir da 200 newton minus, og G blir 200 newton. Vel, det summerer jo til null. Så dere legger merke til at jeg har minustegnet her foran G. Så selve G, den er positiv. Det er altså bare en konvensjon. Vi har valgt å gjøre det sånn. Vi kunne også, og noen av dere gjør kanskje det, hvis dere har hatt det for tidligere, og den boken har brukt en annen konvensjon, så er det fungerer like bra, men ikke blir forvirret ved hvordan det blir gjort her. Da ville du sagt, ok, positiv retning er oppover, så ville du sagt at U er lik 200 newton, for den er jo oppover. G ville du sagt er minus 200 newton. Sånn, på mange måter, så er jo det her en rettere måte å gjøre det på. Det er en rettere måte å gjøre det på, en mer konsistent måte å gjøre det på. Men det her er på en måte en enklere måte å gjøre det på. Og for de problemer som er i boka, så fungerer det. Jeg vil anbefale den måten her. Jeg tenker selv på den måten her. Skulle jeg lagt det inn i et dataprogram eller noe, og latt datamaskinen rekne ut, så måtte jeg gjort det på den måten her. Men det trenger jeg ikke, for nå stender jeg selv og ser, og da ser jeg at G er negativ, og da putter jeg inn
fortegnet eksplisitt her. Men hun skulle også gjort på den måten her, at u, vel, hva er u? Jo, den er oppover, og g, jo, den er jo nedover, så den blir da minus. Og summen av kreftene, den blir da i den situasjonen her, den vil bli u pluss g. Så det er altså summasjon. Og da får vi nettopp pluss her, som i sum. Og så skrives det ut, jo, det er 200 newton for u, og så er det pluss, men g er jo negativ, så da er det minus 200 newton her. Og så svaret blir jo det samme, det blir da 200 newton minus 200 newton, som er null. Men her ligger fortegnet inni størrelsen, i den måten som vi ikke bruker i boka her, men som mange andre bøker bruker. Vi, i den RST-boka her, så har vi fortegnet utenfor. G, størrelsen er positiv, og oss ser her selv at den virker nedover, derfor putter oss inn et negativt fortegn her foran. Så vanligvis, jeg vil si, ja, ok, mitt råd vil være å holde seg til den konvensjonen som vi bruker i boka. Den er enklere og mer intuitiv, mer rett frem, og i den grad når vi har figurer og sånn, så putter vi bare, så ser vi hva som er positivt og negativt, og det blir enklere. Det blir færre feil på den måten her. Mens den her, andre måten, den er på en måte mer, ja, den er mer solid, mer rigorøs, kan du si. Den her fungerer også hvis du ikke vet hvordan figuren ser ut, hvis du mater problemstillingen inn i en datamaskin, som ikke er solur, som også ikke kan se for seg hvordan den skal putte inn pluss og minus, så må du bruke en samme metode som det her, der fortegnet ligger inne i størrelsen. Men det slipper også å bruke her. Så du kan godt bruke den metoden her hvis du vil, den som vi ikke bruker i boka, men da er du på eget ansvar, liksom. For jeg kommer til å holde meg til den måten her, og boka også. Men det er helt ekvivalent, det skal gi samme svar. Og sånn. Godt, så det var om det. La oss bare si bittelite grann om kontaktkrefter og fjernkrefter. Så det finnes da i prinsippet to typer krefter. Og det er fjernkrefter og kontaktkrefter. Kontaktkrefter er det som er når ting er i kontakt med hverandre. For eksempel sykkelen bumper borti rektors bil. Det er kontakt. Kreftene kommer til i det legeme treffer hverandre, i det legeme har kontakt med hverandre. Det er kontaktkreftet. Og S her, snodraget i denne situasjonen her, det er kontaktkraft. Det er snora som held. Alle ting er i kontakt med hverandre. R'en her er kontaktkraft. Det er kontakten mellom boksa og underlaget. Du ser det. Ofte tegner jeg R'en sånn som det her faktisk mest korrekt egentlig å putte den bort hit. Men, ja. N er også en kontaktkraft. Det er kraft mellom underlaget og boksa. G derimot er ikke en kontaktkraft. Det kan se ut som det er kontaktkraft, kanskje fordi, som sagt, hva to krefter er det som virker her? Nei, hva to legeme er det som virker? Jo, det er, eller virker. Hva to legeme er det som er med i, som er med i den kraftutvekslingen? Jo, det er jordkloden som dreg på klossen, så det er jordkloden og klossen. Og jordkloden er jo her, liksom, og klossen her. Så du kan tenke deg at ja, det er jo kontakt. Men det er ikke kontakt. For det, gravitasjonskraften har ikke nok med den kontakten her. Det vil også virke hvis du har en ball her som flyger, som er på vei en eller annen plass, og her er jordkloden, så vil du likefullt ha G. Det er ikke nok med kontakt å gjøre. Ja, det var en litt dårlig tegning. La oss si jordkloden er sånn her. Det virker G rett nedover. Og det er ingen kontakt mellom ballen og jordkloden. Så G, gravitasjonskraft, det er fjernkraft. Så det er en annen type. Og da kan han jo bli filosofisk og spørre seg selv, hva er det som gjør, hva skulle det bety egentlig? Hvordan kan ting virke på hverandre uten å være i kontakt med hverandre? Og det er jo et stort spørsmål. Og Newton fikk mye pepper for det.
når han sa at det er noe som heter gravitasjonskraft, og det virker mellom ting og tang, for eksempel mellom månen og jorda, som ikke har e-kontakt. Men det virker i kraft, det ble han beskyldt for. Og magiske ting og tang. For å bringe okkultisme inn i vitenskapen. Men fjernkraft er en realitet, og i det moderne fysikk så har vi jo en beskrivelse av det da, som er forståelig på et vis. Ja, så det er kontaktkreft og fjernkreft. I det kurset her så er det stort sett kun gravitasjonskraft som er fjernkraft, tror jeg. Det er også elektriske krefter, altså mellom for eksempel et elektron og et annet elektron. Det er også fjernkrefter, men det har oss ikke her i det kurset. Og så kan han jo også si at i stedet for å kritisere fjernkraft og si at det er en merkelig ting, så er det vel faktisk mer slik at kontaktkraft i realiteten er fjernkraft. Hvis du gjeng inn, hvis du zoomer innover og innover og innover og ser hva som faktisk foregår når to krefter legemer treffer hverandre, og det virker såkalt kontaktkraft, da er det jo heller andre krefter som er fjernkrefter som virker mellom deg. Men vi skal ikke gå dit. Greit, så det var om kontaktkrefter og fjernkrefter.